Velkommen til ukas mellomrom, og selvfølgelig må vi ha med oss en stengespiller i kveld, og det er jo selvfølgelig kaptein Sivert. Velkommen. Tusen takk, tusen takk. Vi hadde med før sesongstarten, da snakket vi om kanskje en, vi drømte litt om en trøndersk opprykksfinale på Byåsen i siste matchen. Det vet vi allerede nå at det ikke blir, men allerede etter helga så har dere en viktig match i tredje divisjon. Hvordan er det å være stringenspillet for tida, Sivert? Det er selvfølgelig kjempeartig å ha noe å spille for når det er en fire kamper, og føle at man virkelig er med. Så selvtilliten er bra, og det er artig å gå på trening. Det er artig å gå på trening når det går bra. Så føler vi fortsatt at vi har enda litt å gå på. Så vi gleder oss til helga og håper å få ut siste der. Jeg var på Filler og så til på sist kamp. Stod jeg sammen med Sven Wallen og første gangen der, så var det litt sånn... Det var ikke så lett å se at det var Stringen som var oppbrukskandidaten din første gangen. Og så synes jeg på en måte, spesielt etter de skåret, så responderte dere bra når de fikk utlendinga, så slo dere tilbake. Men det sier jo noen, det er jo tett og jevnt i tredjevisjonsavdelingen, men så følte jeg at dere hadde noen flere knapper, spesielt offensivt, å spille på en tidligere. Hva tenker du selv i matchen? Nei, jeg så jo det en målen sa i Trønder fotballspesialen her, og jeg er jo enig i mye av det han sier. Og det er jo det han pratet litt om, det at vi virker solid bakover, og så har vi litt X-faktor frem. Og det er egentlig litt sånn jeg føler det, spesielt den kampen mot Tiller var også. Samme var jeg litt mot Orkla i rundene før. Det føles egentlig trygt og solid bak, uansett om vi står litt høyt eller om vi ligger litt nedpå. Så føler jeg aldri at vi blir trua ordentlig, det blir skapt noen mye sjanser på oss. Så vet vi at vi står løpet ut, det har vi gjort i mange kamper nå. Og hvis vi er tålmodige, så vil vi få sjansene og da sette dem. Og det ser vi mot tidligere. Vi skårer to på slutten her, og vi gjorde det samme mot Orkla i runden før. Da kunne det blitt ganske mye til slutt. Så det har funket bra. Jeg så jo ikke borte mot Kolstad, og litt samme bilde der, at dere er liksom, ja. det er ikke noe fans, altså det er ikke noe... Det er ikke Barcelona, men det er fryktelig solid da, og der vinner dere 1-0, men det er fortjent der. Er det laget kanskje som lukter mest andre divisjon akkurat for tida av de trønderske lagene, Stig? Ja, uten tvil. Og det er jo det som kjennetegner Strindheim, den soliditeten og den som skal til for å være med å kjempe hele veien nå, og så nå har vi et Byåsen-lag som før sesongen sa at de skulle være med å prege det, og ser de varierer voldsomt i prestasjonene, både i matcher og fra match til match. Og det er klart det å ha den soliditeten, og også den kontinuiteten, for det er ikke så mye utskiftinger, ser jeg på det streamlaget fra match til match. De klarer å holde relasjonene på plass, og det er også en nøkkel i en sånn type sesong, at du klarer å holde de beste spillerne dine skadefri, og at du får spilt sammen med en elver, og at spillerne kjenner rollene sine godt, og det synes jeg vi ser i Strindheim da. Og det er bunnsolid defensivt. De har forsterket seg på noen plasser, fått inn noen spillere fra i fjor, eller for to år siden når de spilte, da, og frem til nå, som har, jeg mener, har hevet laget. Da. En midtbanespiller, Joakim Solheim, synes jeg er en bra spiller. Pluss at de unge guttene som spilte for to år siden har blitt to år gammel og fått mer rutine. Fredrik Lund er jo en klassespiller på nivået der når han er i form. Sivert, som vi har med oss nå, begynner å få fryktelig mange kamper på nivået, og likens med flere i den unge Strindheim-stallen, så det ser fryktelig solidt ut, men jobben er bare halvgjort. Det er fra helga ut det avgjøres, så den kampen på lørdagen blir fryktelig spennende. Vi hadde jo Strindheim med oss i et lag, et Trøndelag, der vi kom litt på innsida og ble litt kjent med klubben, og litt sånn spennende. Men jeg har jo spilt veldig mange år i Strindheim selv, kom jo til Strindheim som 13-åring og spilt her i 6 sesonger, og da var jo Strindheim en klubb som
Da hadde ikke Rosenborg den posisjonen de hadde i dag, så da, når vi var fra Malvik og Byåsen og andre klubber, så gikk vi til Strindheim, for det var på en måte den klubben som slapp til spillere. Og jeg synes jo det er spesielt artig at det skjer noe av Knoff og Grei på guttene som kommer opp fra Ingres internt i Strindheim, da. At de ønsker å ha en profil der de skal bygge seg opp med lokale gutter igjen, og det synes jeg vi hører igjen i den tidsanstjen sier både før og etter kampene, at det jeg snakket med henne, jeg var jo og møtte Thomas Erikstad som vi skal tilbake til, og da var jo den Sten, vet du, var jo kunstgressjef da, for han jobber jo for selskapet som legger kunstgress i Nissekorn. Jeg hadde jo aldri kommet til å stort på en Thomas Sten på det der, ja. Da tenkte jeg møtes neste år, så er han treneren til Strindheim som har vært med å lage kunstgress i Nissekorn, og det er jo sånn og sånn, men det er noe med, han sier liksom sånn, vi skal gjøre våre greier, vi skal være Strindheim nå, så er vi noe heldige og dyktige at vi rykker opp, så skal vi fortsette med det samme, vi skal liksom begynne å hente, og skal, det må forsterkes og alt sånt, men, og det liker jeg som trønderfotballmann, at man på en måte prøver å finne seg en strategi og finne tilbake litt til det Strindheim, som gjør at jeg har hatt klubben langt inn i hjertet, så det er, det er gammelt å se. Spjelkavik til helga. Vi skal snakke litt om de andre lagene nå, men jeg gleder meg. Vi i Trøndefotball som på en måte har følt det du som ganske tett nå og prøvd å lage litt trøkk rundt det. Det er jo, jeg synes jo lenge siden den har vært så artig da, med Byåsen, med Strindheim, med Kolstad, med Tiller. Føles det litt sånn nå selv, eller? Ja, gikk jo to kamper. Kamper, så det er ikke rart dere synes det. Ja, det er jo artig, men jeg synes det er blitt en fryktelig kul avdeling. Det synes jeg, for det er veldig mye gode fotballspillere som er samlet der. Bare sånn som vi møtte tidligere, det er jo sånn en Poyo og en Vel, og det er jo klassespillere som er knallgod på nivå her. Så nivået er godt, og så er det artig at det er mye interne oppgjør innen byen med Tiller og Kolstad og Byåsen og sånt. Så jeg synes det er en veldig, veldig kul divisjon å spille i, men selvfølgelig vi ønsker jo å komme oss opp. Spjelkavik da, to poeng, og påstanden min er å ta poker til helga, så jeg sitter og toget går, men det er litt sånn must-win-kamp hvis det er en sånn topprømme noen opprykker skal leve da. Ja, men jeg tror det laget som skal rykke opp, de må vinne de siste fire kampene. Det tror jeg nesten. Eller Spjelkavik, de får noe litt å gå på om de skulle ta oss til helga, men skal vi opp, så må vi vinne de fire siste kampene, det er jeg sikker på. Og jeg har ikke skjedd så mye på Spjelkavik enda, jeg har ikke fokusert så mye på dem, men jeg velger egentlig mer å gjøre det vi bruker å gjøre, så det har brukt å holde. Så jeg har ikke tenkt så mye på dem, jeg har ikke skjedd så mye på dem, jeg så Byåsen-kampen når den gikk. Og da var jeg imponert at Byåsen klarte å vinne inn kampen da, og da ble ikke jeg noe skremt av det jeg så da. Så uten det så vet jeg ingenting om dem, det er lite. Så jeg gleder meg til å se hva de kommer med, og det er artig å spille mot Spjelkavik, jeg tror ikke jeg har spilt mot dem før. Så det blir en ny opplevelse. Hva tror du, Stig? Vi ser jo på tabellen, fryktelig solid, kjent Mora på lørdagen med fire strake borteserier, slapp inn lite mål, fem mål de slapp inn på ni kamper, selv om på høydepunktene fra kampen mot Kolstad, og da var han nesten litt heldig at han ikke slapp inn mål der, men hva tror du om den matchen på lørdagen? Nei, du er jo inn på noe der, tenker jeg. Altså, hvis du ser bortestatistikken til Spjelkavik også, altså fire seier av borte, 16-3 i målforskjell. Skårer han fire mål på Myra, så tror jeg han vinner. Og det er jo det snittet der med slig. Så mye av nøkkelen for å strinne hjem i den matchen blir jo å klare å demme opp for Spjelkavik, samtidig som en sier, selv, da, altså stol på at eget grunnspill er godt nok, og de prinsippene som en Kristian og Strindheim har jobbet med nå over tid er bra nok til å slå det Spjelkavik-laget. Byåsen har jo klart det, så det er jo på ingen måte en umulig oppgave. Og så er det litt sånn, vi snakker jo om must win, og så er det litt sånn, hva med en uavgjort? Hvordan vil det da se ut? Ikke sant? Da er det fortsatt bare to poeng, og det er noen bananskall for Spjelkavik i innspurten her, med Ålesund 2, med Tynset på Nytrømoen Gras. Så det er litt sånn, og Tiller har de vært i siste serierunde.
Så det noen sånne bananskall for Spjelkavik også etter matchen i helga, så om ikke Strindheim må vinne, så jeg tenker de må ha poeng hvis de skal være med hele veien inn. Og det tror jeg fullt mulig, sånn som Strindheim har sett ut. Og jeg støtter meg litt på den, det du og Sivert sier, Kevin. Jeg har ikke sett Spjelkavik fryktelig mye heller, men jeg så Byåsen-kampen. Det synes jeg var en relativt jevnspilt fotballkamp som kunne ha bekket begge veiene. Spjelkavik har noen feite som de ikke omsetter, og like så med Byåsen. Så på papiret en relativt åpen fotballkamp, men jeg tror Strindheim har en hjemmefordel, og jeg håper at det trønderske fotballpublikummet nå kjenner sin besøkelsestid, i og med at det er toppoppgjør i tredje divisjon på Myra i helga, for det har trøndersk fotball godt av å få tilbake Strindheim opp i andre divisjon. Helt enig, trønder fotball skal selvfølgelig være der, men Strindheim har imponert meg litt, må jeg si, da, for at jeg så Strindheim i cupkamp, og så jeg med treningskamp rett og seriestart. Og når jeg så dem nå mot Tilløy, så er de har en voldsom stigning, da. Men det noe sånn solid over det, for jeg liker jo en del spillertyper på Tilløy, som har en spennende måte å spille fotball på, som selv om jeg synes blir litt romantisk innimellom, da. Men så er det noe voksent enn effektivt over det Strindheim-laget som har imponert meg. Men så har du Kolstad, som har levert helt greit, litt sammen med Tiller, at han har, men Byåsen, vi var jo innom det. Vi snakket om den drømmefinalen til slutt, men Byåsen må henge på Stig for å holde nedrykksstreken unna. Ja, det har jo blitt sånn. Det er klart det er 4 poeng ned til under streken. Ranheim 2 er jo første laget som ligger der, men det er Ranheim 2, og de har muligheten til å kvesse opp. De har spillere i bakhånd av den rekruttstallen som de, hvis de ønsker det, kan hive inn på, hvis det er en målsetning for Ranheim å berge plassen inn i avdelingen her. Og Byåsen har et ganske tøft program på slutten, så er det sånn at det er ikke. Det er ikke farligere enn at hvis de vinner igjen og spiller igjen uavgjort, så er det nok til å berge plassen. Men det er litt sånn absurd å sitte her i Trønderfotballstudio og snakke om at Byåsen skal berge plassen i 3. divisjon. Det må jeg si. Det hadde ikke jeg trodd på forhånd, og det tror ikke jeg hverken Erik eller Byåsen hadde trodd heller. Så det er vanskelig å si da, hva som har foregått. Jeg har ikke vært tatt nok på dem til å sett hva som foregår i kulissene der i forhold til skadesituasjon og sånne ting. Men det jeg ser er jo at Strindheim, hvis vi bruker dem som eksempel, har jo hatt høy kontinuitet i elveren sin, mens det har vært litt mer utskiftinger i Byåsen. Og hvor mye det har å si, det vet ikke jeg. Om det er fordi at de driver og leter litt der, eller om det har vært ting som har vært nødt til å gjort, det er andre som kan svare på bedre enn meg, men de skal passe seg litt der enn Byåsen. De skal det, og så synes jeg jo det er, jeg vet ikke hva jeg skal kalle det, et sykdomstegn, men, for det er jo mye trøndelag i den avdelingen her, men når 7 av 8 eller 6 av de 7 nederste er fra trøndelag i avdelingen, det vet ikke jeg om jeg liker helt da. Så, og med tanke på, hvis du tenker nivå over da, med Rosenborg 2 som er ferdig og skal spille 3. divisjon neste år, og et nardolag som kjemper med nebb og klør for å berge plassen i 2. divisjon, så er det klart, det er ikke noe sånn hurra meg rundt år, sånn for trøndersk fotball, hvis du ser det store bildet, sånn som jeg ser det da, og også med, hvis du tar med Obos-ligaen med Blink som ligger med, står med ryggen mot veggen og må vinne fotballkampen, og et Ranheim-lag som, sannsynligvis har underprestert litt i forhold til egne ambisjoner. Et Rosenborg-lag som i verste fall kan havne utenfor topp 3, så snakker vi om et helt middels trøndersk fotballår, sånn som jeg ser det, PT. Men det kan endre seg. Det er lang tid igjen, og det er mange kamper og mye poeng å spille om, så vi kan sitte her i november, og så er vi kjempeoptimistiske og tenker at fy flate for et fotballår er det over for trøndersk fotball. Så fort snur det, men PT, og det må vi ta utgangspunkt i, så er det stået, og det er litt sånn varsel for trøndersk fotball, da, sånn som jeg ser det. Jeg synes jo det er interessant, for du har jo Rosenborg 2 nå, som på en måte går ned i 3. divisjon, og så har du Ranheim 2, som du sier at de kan kvesse opp, men de har jo prøvd i en par kamper, og
Og det klart det en del av de spillerne som sitter på benken der som sikkert ikke så gira på å inn og dominere i divisjonen, så jeg tror ikke det så enkelt. Og, men det klart, hva gjør det med utviklingen for de unge spillerne da, hvis Ranheim, altså hvordan kan Ranheim utvikle spillere til A-laget sitt hvis de har et 2-lag i fjerde divisjonstig? Det er jo rett og slett for langt hvis de skal... Hvis de har en tanke om å utvikle og hente spillere internt, da? Det tror ikke jeg det er noe tvil om heller. At hvis Ranheim 2 rykker ned til fjerde divisjon, så er de nødt til å begynne å tenke litt annerledes rundt spillerutviklingen sin. Det kan være at de går for en Rosenborg-modell, da, som en Vikvang var ute og snakket om, er at de ønsker å låne ut da, de beste spillerne sine til en bedre kamparena, og så videre, og så videre. Men det er klart, Ranheim spiller i Obos-ligaen, nivået fra 3. divisjon og opp til Obos-liga, det er der det, altså, men det er mindre enn det har vært på lang tid i norsk fotball, og det er en gunstig utviklingsarena, og du sier at det er ikke så jævt for en Obos-ligaspiller å komme inn og spille 3. divisjon. Da kunne du tenkt deg hvordan det er i 4. divisjon. Det er hakket vær å gå ut på Vuku stadion i november, når det ble sileng, så regner kattunga, da Mikke Karlsen, han gliser ikke når han snør på seg skruklåskoen da, for å si det sånn. I hvert fall når det er en Tom Erik Nordberg som er stopperen på Vuku da. Riktig. Legenda i fjerdevisjonen da. Men det, jeg synes det er litt spennende da, for det er to lagene, du ser dem sliter, Odd er jo, de har jo en kaksje i troppen bare for å på en måte stå i det, for å klare å holde laget. Men vi er jo veldig ærlige på det, at når det er Strindheim og Trøndelagene som er i posisjon, så krysser vi jo alt vi har for seier til Strindheim på lørdagen mot Spjelkavik. Og ingen tvil om at vi ønsker et trøndersk lag opp fra den tredjedivisjonsavdelingen. Jeg er enig med en pågjø, Spjelkavik trenger ikke å rykke opp i andre divisjon. Det er jeg enig med. Men andre divisjon, vi må snakke litt om den også, for litt av en helg. Jeg var jo besøkt med Thomas Erikstad på Nissekollen. Der må jeg si forresten, dere tror jeg blir helt fantastisk for Nardo som klubb da, å få påkastet anlegget der. Også, for det der blir noe helt annet enn det det har vært både for spillere og unge og foreldre og alle som skal støtte opp rundt den klubben. Så det må jeg si, det tror jeg er et kjempeluft. Og når vi sier det her, så er de sikkert i gang med å trene og det skal spilles kamper der nå. Så det tror jeg blir et kjempeluft. Men de rakk jo å spille en kamp på Koteng Arena i helga, og ledet 2-0, får det rødkortet, den strafferen imot. Nå er jo stort sett alle enige om at det er feil dømt, at han, det er kanskje for strengt å gi det rødkortet. Så du situasjonen, Sivert? Ja, jeg gjorde det. Jeg satt og følte meg litt på den kampen, og så litt høydepunktet ettertid. Og ja, det er nok... Jeg hadde ikke gitt dobbelt straff, i hvert fall. Det hadde ikke jeg, men det er noe sånn det. Jeg er nok litt kjent for at jeg kan smelle litt på dommerne av, men til syvende og sist så må vi bare stikke fingrene i bordet og si at de gjør feil dem også. Og det må vi bare akseptere, og jeg gjør feil her også. Sånn det. Ja, poenget mitt litt når jeg snakket med Thomas var jo at tar du litt av fokuset i situasjonen når du er bort fra det du skal og må holde på med på banen, så kan det koste poeng. Men jeg skjønner som gammel trener og litt spiller, men har noe trent på et dårlig nivå, når du får den strafferen i rødkortet, så får du sette en såring når du har en mann som må ut på grunn av dommeren og vinke henne ut. Jeg skjønner jo frustrasjonen. Du har vært småfrustrert her, du også, Stig. Ja, den hadde jeg kommet til å reagere på. Det skal jeg ærlig innrømme. Og jeg synes det er en... jeg synes det er vanskelig da, for at vi er så avhengig av den dommerstand vi har. Vi er så avhengig av at vi har noen som gidder å ha på seg den svarte drakten og gå ut der og blæse i fløyta og gjøre en jobb for at vi skal få lov til å utøve den sporten vi elsker høyere enn noe annet. Men den situasjonen, det røde kortet der, jeg har sett situasjonen gang etter gang, og jeg er bastant på at det er aldri verden
en dobbeltstraffsituasjon. Altså det er en 50-50-duell. Preben gjør det han kan han for å gå etter ball. Og så er han uheldig for at han spissen får tåa på ballen først, og så feller han den. At det er straffe, ok, tenker jeg. At i min bok så er det liksom ikke helt soleklart at det er et straffespark heller, for det er en fair duell om ball, og han får faktisk avsluttet. Det er han spissen som får tåa på ballen, og han hadde ikke fått skutt noe bedre om en Preben ikke hadde kastet seg og prøvd å ta ballen. Så den skjønner jeg at Nardo synes er kjempetung å svelge, og spesielt med en prestasjon som han da hadde lagt i de første 44 minutterne i omgangen, som er helt strålende, ikke sant? Altså, de leverer en kamp på svært høyt nivå, postnordnivå i den første omgangen, og kampen blir ødelagt, ikke sant? Og så er det fryktelig bittert når keeperen først redder også, ikke sant? Og så skårer han på returen, og så hadde jo en Nardo-spiller vært først på den returen, så hadde de gått med 2-0 til pause, og da hadde kampbildet vært annerledes det andre gangen. Og så kulminerer alt med det tullet på 3-2-målet, ikke sant? Med en Marius som må av banen når han får ballen i magen. Og så det jo... For meg så det blir så... fryktelig avgjørende da, i en enkeltstående match når du står i en situasjon som Nardo står i, og den frustrasjonen skjønner jeg veldig godt. Samtidig så er det sånn som dere snakket om i Nissekollen og Kevin, ikke sant? Også for Nardo nå så handler det om å bruke mest mulig krefter og mest mulig energi på det de kan gjøre noe med, og det er sine egne 11 spillere som er på banen til en hver tid, eller nå var det jo 10 og 9 da, mot Egersund, det skulle det jo ikke ha vært. Men det er liksom noe med at det er der de må pushe de rette knappene nå, og det er fullt mulig. Det har de vist nå. Etter at en Tormod kom inn, så har de fått, synes jeg da, bedre koll på forsvarsspillet. Det er jo sånn som vi har snakket om, Kevin, ikke sant? Altså, det er kontringsspill, det er dødballer, det er trøkk, det er intensitet. Og jeg tror kanskje at det er medisin da, i de siste matchene for Nardo sin del, hvis de skal spille postnord også i 2022. Ja, det er de jo veldig tydelige på, ikke sant? De har jo hentet en Fredrik som kanskje har prøvd å løfte og endre spillertiden litt mer spillende, mer... Men jeg snakket med Tormod etter han ble ansatt, og var ikke så giret på å snakke med så mange i media eller noe, for han ville bare fokusere. Jeg hentet han for å bære plassen til Nardo, da. Og det er jo litt sånn feelingen når jeg så Kjelsås-kampen, og så er liksom når Nardo skårer, så er det som skjer en... Man tar med nøkkelen på gangen, så hiver jeg den på sjøen, for da går jeg hjem, jeg er der. Skal låses. Bare, ikke sant? For du, hadde ikke han vært i en situasjon, så var Nardo såpass mye bedre i Kjelsås, at jeg tror de kunne ha gått for 2, 3 og 4. Men de bare dreper matchen og gjør det. Altså, det er jo nitrist å sitte og se på den siste, etter skåringen til Nardo, men det må man forstå i den Og jeg må jo ærlig med meg at når jeg sier at de bør ha fokus på, jeg husker meg selv som trener og spiller, da, så er det klart at Jørgen, vi kalte meg alltid Coach Darkness i Heimdal, for jeg hadde jo noen roligere. Nei, altså jeg skal garantere at jeg hadde suttet helt rolig hvis jeg hadde opplevd det Nardo hadde opplevd i runden da, men sånn er det. Når vi snakker om andre divisjon, Sivert, hvor stor forskjell er det? Tror du som ser litt andre divisjon, kjenner tredje divisjon godt? Nei, jeg synes jo at jeg er enig med dere med at Nardo har skjedd sånn som den første omgangen mot Egersund der, at de ser bra ut. Men samtidig så står jeg på det jeg har sagt til deg tidligere, Kevin, at vi er minst like gode som Nardo, i hvert fall om vi møter dem i enkeltkamper. Det er såpass skjørt litt har jeg på det vi hjelper med på Strindheim. Men så er det jo, Nardo har jo god erfaring og mye rutine der med at de har stått i divisjonen der lenge nå. De har vært der mens fra divisjonen har vært delt. Det har ikke vi laget, så de vet hva det handler om. Og det er jo en landsdekkende serie. Det er mange lag der med store budsjett. Så selvfølgelig, det er jo en forskjell. Det bør det jo være. Men hvor stor forskjellen er? I enkeltkamper, kanskje ikke så stor, men over en sesong kan det være at den er litt større.
Da tror du på det? Jeg følger en Sivert 100%. Jeg tror i en enkelt match så kan Strindheim slå Nalo, de kan slå Levanger, de kan slå nesten hvem som helst i den postnoliga-avdelingen der. Men så er det noe med å ha stått på det nivået over tid, da. Både som trener og spiller i forhold til å kjenne intensiteten, trøkket. Nalo har jo bevist noe gjennom køppen nå, ikke sant? Altså, de er fjerde runde i køppen. Altså, nivået i norsk fotball fra Postnord og fra midten av norsk tippeligaen opp er, tror jeg da, på generelt grunnlag er høyere enn noen gang, og så er kanskje ikke toppene like gode som de en gang var, eller det er de jo ikke, men nivået, det generelle nivået i norsk fotball er hevet, og profesjonaliteten er økt. Det er større likhet mellom treningshverdagen til Strindheim og Nalo nå enn det var for andre divisjon og tredje divisjonslag tidligere. Apparatet rundt i forhold til dem som er engasjert i rundt klubbene med materialforvaltere og dem som legger til rette for at hverdagen skal gå rundt. Så alt er på en måte kneppet til også i norsk tippeligaen, så de tingene er relativt like. Og så er det noe med at du har noen spillere som har spilt flere kamper på et høyere nivå i klubber som Nalo og Levanger, som gjør at jeg tror, som Sivert sier, at i løpet av 26 kamper så vil Strindheim PT ligge bak Nalo i en postnoliga-tabell. Og så er det ikke så fryktelig mye som skal til, da. Det er liksom en to, kanskje tre nøkkelspillere i nøkkelposisjoner i det Strindheim-laget, så er de plutselig oppe og nikke og lukte på et jevnt, stabilt postnoliga-nivå. Så jeg må skyte inn der, ja. Jeg tror det, vi har jo flere spillere som har spilt på det nivået. Som absolutt kjente å være klar for å spille andre divisjon. Og så tror jeg også det er at vi har de unge guttene som nå har fått det året i tredje divisjon som de egentlig skulle ha hatt i fjor, da. Og så har fått det i år, så de har vært enda bedre, da. Enn de kanskje ville ha vært i fjor. Og som jeg er 100% sikker på, på sikt kommer til å være dominant i Postnord, kanskje høyere nivå. Som også er jo, vi vet jo ikke hvor klar jeg er neste år allerede. Men det er jo Sten veldig fin, han sier det. Vi skal la dem hjelpe på, og jeg tror det ville vært en fantastisk arena for en gutt som Noah, og Vetle Venås, som Jørgen Havig og Sindre Greif, som har spilt mye i siste kampene, og utviklet seg enda videre. Så det hadde vært, hvis det skulle gå veien, så ble det veldig spennende å se hvordan det blir. Det blir det. Du nevnte om Levanger. Det gikk til å være takkig og hørt inn pauseapparaten til Venter Werner. I helga. Ja, det har vært artig. Nei, det er jo hockeymatch. Du ligger 0-4 til pause mot Vard Haugesund, og så vinner andre gangen 3-0. Altså men for meg så summerer dere Levanger 2021. Altså det er alt for ujevnt. Det er fra det helt briljante til det som ikke holder mål, da. Og den første gangen mot Vard Haugesund, den holder ikke mål. Da er de ikke gode nok. Så de er, jeg vet ikke om de tror de er med på Copacabana eller noe sånt. De er i hvert fall ikke stedet på målen. Og så kommer de ut i andre gangen, en helt annen intensitet, helt annen innstilling, og gir det et ærlig forsøk, da. Og både du, Kevin og Sivert har vært i mange garderober der treneren har stått når du ligger under en 2-3-0 til pause og sier «Kom igjen, gutta, vi må ha trua på dette her nå, vi klarer å snu dette her, det er mulig å snu det», og så blir det litt sånn. Ja, 3 minutter så har det engasjement og trykk, og så går lufta ut av ballongen, og så blir det 4-5-1. Så det å klare å komme ut i andre gangen og stå i det i 45 minutter, da, som Levanger gjør, det skal de ha voldsom respekt for. Og så handler det om for Levanger nå å bare bygge stein for stein, og de siste matchene, nå har opprykket røkket for godt. Nå handler det om å begynne å tenke 2022. Slepte det her spillerne som de vet at de skal ha der neste år, begynne å bygge lag allerede nå. Det er jo et kjempefortrinn å ha berget plassen allerede. Da kan du tillate deg å tenke frem i tid, og så ta de poengene du får på veien, og det håper vi selvfølgelig så mange som mulig. Og så tror jeg vi får et Levanger-lag neste år som
kan bli skummelt i PostNord hvis de klarer å holde nøkkelspillerne sine og få supplert, som de alltid gjør. Det skal de ha. De er dyktige på spillemarkedet i Levanger. De finner riktige typer i riktige roller, så det blir superspennende å følge utover høsten og inn i en ny preseason, hva Levanger gjør. Det var andre divisjon. Vi skal krype enda et hakk lenger opp. Jeg var selv på, før jeg for på Tiller, så var jeg jo på Ranheim og så dem. Var litt godt å se at de fikk, jeg skulle ikke si utløsning, men fikk litt utdeling. To forskjellige ting, ikke vet. Ja, to forskjellige ting. Artig var det vel. 5-2, de slipper jo til litt bakover. Uten at jeg for på 3-0 for at jeg skulle se tidligere Strømmen, og 2-0 var det faktisk når jeg for, og da så ikke jeg for meg hos Strømmen skulle score annet enn på dødball, men det var jo to dødball hvor de scoret. Men etter min mening en kamp som Ranheim skal vinne, og de vann. Og som gir dem et lite heng da, med bra flyt i siste, altså utover høsten, så har de jo skuddhold på en kvalik plass. Ja, de har det, og det er litt sånn Ranheim anno 2021, vi snakket vel så vidt om det før vi gikk på sending her, altså hvor mange kamper har de holdt nullen i. Jeg kommer på en, og det var blink hjemme, og da skåret ikke de selv, men de vant kampen lel da. Så det er litt sånn som Ranheim framstår i år, og det der har vært noe som har vedvart over tid. Dere sleit dem også siste året i Eliteserien med dødballmål imot. Dårlig til å forsvare egen boks på dødball. Samme hang med dem i hele fjoråret i forhold til dødballspillet. Og de har enda ikke fått styr på det, så der har de en svært viktig jobb å gjøre. Og i Obos-ligaen er jo den ligaen det skåres mest mål på dødball på, eller det var i hvert fall den ligaen det skåres mest mål på dødball i hele Europa i en periode. Så der har de virkelig en jobb å gjøre, for det er poeng vunnet, poeng tapt det på dødball i Obos-ligaen. Så det kan være forskjellen på direkte opprykk, kvalik eller bergplassen eller nedrykk. Så det må de bare ta innover seg og gjøre noe med. Og så er det utrolig gledelig at de skårer 5 mål. Det skal vi ta med oss, selvfølgelig. Så blir det spennende å se nå om de klarer å få ordentlig heng her. Nå har de 3 poeng bak den kvalikplassen. Så at de får noen kamper som betyr noe her ute på senhøsten. Din gode venn Martin Lundahl, blink. Hver gang, altså vi snakker jo om det her, Stig, hver gang de har sjansen til å komme seg bort, så tar de dem en sånn, og hver gang vi tror de er på vei ut, så vinner de. Hva, siden du kjenner jo Martin godt, og du er noe såpass tett og blink, hva tror du det er, Sivert? Nei, jeg tror de må ha, og vi fant ut da, jeg og Martin har jo pratet litt om det også, sånn cirka hva vi tenker jeg må ha, det er vel 3 seire, så skal jeg nå, så bør det holde. Ja. I hvert fall sånn historisk sett, nå var det vel litt spesielt i fjor, da var jeg litt høyere, litt mer poengene der, men historisk sett så skal jeg vel holde med 32. Men, og det tror jeg Blink skal få til. Jeg var imponert det jeg fikk det hjemme, her var det Fredrikstad, var jeg. Ja. Det synes jeg var en virkelig god kamp. De avgjør det jo fort da, og så kommer det rødkortet og sånt til Fredrikstad. Men jeg synes det var en solid seier av Blink, og så synes jeg Martin, nå er jeg kanskje innabil som kompis der, men jeg synes han har løftet Blink-laget også. Så han har kommet inn og vært han er en bauta bak der, og så er han en bra fotballspiller i tillegg. Han kan jo vinne fotballkampen. Ja, og er en Obos-ligastopper, altså han er god på dødball, god til å forsvare egen boks, en bra venstrefot, OK tempo, bra 1-1, altså det sa jeg til Ranheims folk når jeg var på Ranheim sist, og jeg skjønner ikke at Martin ikke fikk flere muligheter i Ranheim enn han gjorde. Det kan jo være årsaker til som ikke vi kjenner selvfølgelig, men det er noe historie nå, han har gått til Blink og gjør en kjempejobb for Blink, vært med nå på å murte igjen den forsvarsfireren der. Og så har jeg sett litt på programmet til Blink. Jeg tror som det er sikkert at 9 poeng kan holde. Jeg er ikke 100% sikker på at det er nok. Og da kommer det noen nøkkelkamper, spesielt på Mus Arena, som er helt, helt avgjørende. De har start nå til helga. Den, tenker jeg, den, der,
der bør de ha tre poeng, et startlag som er litt så som så, og så er det jo en storhet i norsk fotball utgangspunktet start, altså plutselig så glimter de til å få til noe, men der, den bør de vinne, og så har de Ullkisa hjemme i slutten av oktober, sammen med Jerv, og det er for meg de tre nøkkelkampene til Stjørdals Blink, de kommer nå i løpet av de fire neste matchene. Der må Blink ut med minimum 6, helst kanskje 7 eller 9, tenker jeg, på de fire, for å være 100% sikker på å beholde plassen direkte. Det er jo en kvalikplass som gjør at de kan spille mot et andredivisjonslag, men det trenger ikke bestandig å være så enkelt hvis det er historien. Et lag på oppadgående mot et lag som er på nedadgående kurve, det er noen nøkkelkamper for Stjørdals Blink framover som skal bli interessant å følge, tenker jeg, nå når vi kommer i gang igjen etter landslagspausen med Obos-liga også. Jeg synes det er litt artig å se den effekten når Lundahl kommer inn med Morten Strand og får sin første scoring med en gang. Morten har vært bra for Blinkene, men det løfter den enda litt mer når han får en... De er jo knall og dott på fotballbanen. Når Martin kommer inn her, gir en lite spark bak der, så er det scoring med en gang. Og jeg tror Morten kommer til å bli viktig for Blink utover høsten han nå. For han trenger midtbanespillere som er med og produsere målpoeng. Så er det jo, jeg synes det er litt sånn, i en periode i hvert fall så hadde jeg jo ekskludert Grorud i det her, de rykker jo ned, men så ringer jo dem jo noe, og etter så ikke ut som de fikk noe etter trenerbytte, nå prøver Ullkisa det samme, og det virker ut som Blink er inne på tanken på det i hele tatt, noe jeg er veldig glad for at de når de gjør et veivalg, så står de i det, så jeg ønsker overhovedet ikke å få det her til å høres ut som at jeg føler det skal være diskutert, men jeg synes det er litt, det sier alt om det er crazy, for det er jo nesten sånn, la oss si at Blink hadde slått, hvis Robin Bjørnholm hadde satt den i Ranheim sitt mål i stedet, så hun hadde ja, som har vært med i, så det er, har de jo flytt Blink og vinn tre nesten, så er det dem som kan være med å kjempe om den kvalitetene. Så det er den overstyrene der kjempe på å leve helt inn, uansett. Så det blir spennende. Men vi går jo litt andre veien i dag nå, men jeg synes vi må nevne Trønderoppgjøret, som jeg kaller det, i Eliteserien nå. Jeg var jo selvfølgelig på kjøkkenet og hittet meg brus da, og kom tilbake, så... Jeg skjønte ikke at jeg fikk ikke med meg. Så ser jeg at det er et rettighetsfag, og så... Nei, jeg skjønte ikke. Hvor en crazy versen. Ja, for meg så er jo det røde kortet er jo faktisk mer klart enn det Nardo får mot seg med en Preben. Sånn som jeg, hvis du isolerer dem til situasjonene. Men det er klart, det preger jo matchen. Nå redder jo riktig nok Føyelund straffen, og det blir fortsatt 0-0 i 8 minutter til. Men det er klart, de neste 10-15 minutterne der, når Rosenborg ikke klarer å ri av den stormen som kommer da, KBK skaper momentum, skaper mange halvsjanser, får 1-0 der, så blir det veldig vanskelig for Rosenborg i Kristiansund. Det er et godt fotballlag, det må vi huske på. KBK er et skikkelig godt fotballlag, og Kristian Mikkelsen har fått det noe veldig bra. Vi snakket om Levanger som er god på spilllogistikk, altså Kristian Mikkelsen og KBK. Det er ikke noe mange bomkjøp han Kristian har gjort i trenerkarrieren sin i Kristiansund. Og da er det jo spesielt gledelig at mange av de treffene han har er trønderske gode fotballspillere som nå preger Eliteserien og preger KBK. Det var jo en trønder som bommet på straffe nå i en Bendik by. Men det er klart, også er jeg sånn, har litt lyst til å stille noen spørsmålstegn med disponeringen til en Åge Hareide. Jeg er fullt klar over at han har veldig mye mer erfaring og vanvittig mye mer kompetanse enn det jeg har som fotballtrener. Men jeg stiller spørsmålstegn med at du tar ut kanskje din største X-faktor offensivt i Emil Konradsen Seid til pause. Når du ligger under 1-0 mot KBK i en rekordjevn Eliteserie, der du bør i hvert fall ha med poeng borte mot KBK, og du ligger under 1-0, så det blir litt defensivt for min del, og så ser jeg også at Emil har noen svakheter, kanskje spesielt i forsvarsspillet, som Norge er veldig opptatt av. Men han var jo også en av de spillere som faktisk klarte å holde tak litt i kula, og klarte å skape noe for Rosenborg i den første gangen, synes jeg da. Det blir liksom ikke helt store, men han er noe med å prege det Rosenborg har offensivt i den forsamlingen. Så ender jeg med et 1-0-tap,
Tror seriegullet røyk der, skal jeg være ærlig. Medaljekamp, ja, det er de absolutt, men jeg tror faktisk seriegullet røyk den runden her. Jeg vil jo bruke litt noe du sa, Sivert, om Strindheim og deres eget lag. Du har ikke blitt brukt så mye energi på Spjelkavik. Vi må gå ut og gjøre det vi er gode på. Det uten at jeg følger Rosemor inngående nå, som jeg i hvert fall har gjort tidligere, så har jeg et inntrykk av at Rosemor vinner Åge med Europa takk og motstander mot Vikingspillen med tre bak, og du gjør justeringer for å demme opp, eller for å forsvare deg, eller gjøre mottrekk mot den motstanderen, og for meg så er ikke Rosemor da. Rosemor skal kjøre på sitt og være så god på det de er god på, at andre lagene må forholde seg til det, og det synes jeg også vi ser i Kristiansund da. Mm. Selvfølgelig da igjen en mann mindre, men det liksom så igjen er jo kjempespent. Jeg tror jo det er tøft uansett i en gruppe i en garderobalk, da må du ha en trener som du vet ikke skal være der. Mm. Så hvis de klarer å stå sesongen ut og holde opp trykket både Norge og spillere, så er jeg kjempeimponert, for det er jo historien viser at det er ganske vanskelig. Håper mer på Strindheim der, at de heller kan være seg selv, og så får det bli så bra som det blir, og er de god nok, så må andre forholde seg til det. Ja. Så, men vi håper at de henger med inn i rollekampen, og fikk det noen cupfinale på damerne, der fikk de en ordentlig smell borte mot Valenga og Semien. Til henne vant, og har det litt i sine hender i forhold til førsteplassen. Andre versjon, ble jeg først klar over i går på damesiden at den er jo låst, det er jo ikke noe opprykk og nedrykk, så det er jo aldri vært mulig for Nardo at de er under streken, men det slipper jeg å tenke på. Vant vel da, de er nå borte mot Herd, tror jeg, i helga, så det... Så jeg vel møter dem vel Rosenborg 2 i kveld, om en spilling her, så det er jo veldig spennende. Og da tror jeg egentlig jeg har vært innom... Fjerde divisjon har vi en tidligere, der er det Steinkjær og Trygg Lade som har skilt seg ut. Det blir veldig spennende når den kvaliken kommer i gang i høst nå, når de skal avdelingsvinnerne. Snakket litt med Trygg Lade i uka her, og de gleder seg veldig og håper jo da, for det er jo bare to som rykker opp. Så de må jo ut i en kvalik, og det har skjedd i hvert fall at det er litt ujevnt i avdelingene. Hørt litt Bjørn Johan og sånn, det er begrenset en del av de mindre lagene sliter med antall spillere og har folk på trening i vanskelig tid, så jeg tror nok her er en litt sånn gjenåpningssesong for mange lag. Men vi må snakke... Trygg Lade virker solidt. Hæ? Trygg Lade virker veldig solidt. Ja, Trygg Lade. Men de har absolutt noe på gang. Kontinuitet i treningshverdagen virker som har mange kamerater her, og det de har holdt på med i år virker veldig bra med en Kristian Vatten ut inn i trenerteamet her, og som jeg har spilt med selv, og han er suveren for Trygg Lade der. Ja. Og Steinkjær på en helt annen måte selvfølgelig, men de har det på en måte som forventet. Hvertfall spiller den finalematch, altså finalemuligheten i en kvalik, i hvert fall så er mye mer åpent i de andre fullene. Men det der skal vi komme tettere innpå når vi nærmer oss de kvalikkampene i høst. Ukas supermatching. Ja, du skyter fra hofta. Jeg kan si at det blir ikke Sivert når jeg hadde 4 uker på Bridge Fantasy-laget. Ja. Du slapp inn mål. Jeg bare styr unna, ja. Jeg var så opphesen i starten. Han makka vet du, på tillegg. Plutselig så får jeg melding fra makka. Du må ikke ha meg på laget. Jeg har jo mistet krageben eller sånt. Så det må jo... Så du må følge med peffer enn jeg gjør da. Men ja. Nei, det var... Det var bare for å smette inn litt om fantasyen. Superman, sier. Ja, vi har jo kjørt det her noen runder nå, og det er Superman, ukas Superman. Det blir vanskeligere og vanskeligere, synes jeg, for hver uke. Det var liksom i starten så var det Andreas Helmersen skåret et mål. Ja, han får Superman. Laget for Julia Blakstad fikk det på grunn av gode prestasjoner over tid.
Jeg har en på luringa, men jeg har lyst til å vente litt over helga med, for å se om jeg slår til. Ja. Så det, den har jeg litt lyst til å gnu litt lenger på, som noen i adressa bruker, overbruker. Men nei, for meg så blir faktisk ukas supermann blir Per Werner Rønning, fordi at det han klarer å få til med den pausepraten på Moan, det står det stor respekt av. Og så er det ikke en Per Werner som er ute på å levere prestasjon, men han må ha sagt noe utrolig smart som fagmann, som jeg blir veldig nysgjerrig på hvordan han har klart å mobilisere den gruppa til å gå ut og levere en sånn omgang etter den begredelige forstandingen. Så for meg så blir det Per Werner Rønning. Der kan jeg si at beste pauseapparaten jeg opplevd, da. Jeg håper ikke du hører det her, da. Kjell Myrange var jo treneren min i Strindheim. Og vi hadde jo spilt en forferdelig første gang. Og kom inn, og han sa at gruppa var helt stilt og ville vunnet 3-0. Så sa han, gutta, jeg har bare to år å si om den første gangen her, og det er forferdelig. Hele garderoben brøt ut i latter, selvfølgelig, og det funket, da. For at det, ja. Jeg tror ikke han mente som at det skulle funke sånn, så jeg er usikker om det er en Per Werner som man brukte det virkemidlet, men to ord forferdelig. Jeg vil jo tilbake til Strindheim, for at jeg synes jo det er kjempeartig at en spiller som Christian Steen var, mange hundre eliteseriekamper, har spilt i masse klubber, reiser rundt med familie, satsa fotball hele veien. Han var i Strindheim på noen år siden, og da snakket jeg med en, da ble det litt for nære spillekarrieren, når han måtte fære opp i Namsos med juniorlaget til Strindheim, og det var bare en innbytter, og liksom du kjenner litt på det der. Og det at han kommer tilbake og på en måte ja, gir gass da, så kort etter en veldig bra spillekarriere som har krevd ganske mye, og har suksess nå med Strindheim. Det synes jeg er veldig artig, og synes at man fortjener det. For det er viktig med sånne at de som har vært ute og høstet og på en måte har opplevd ting i norsk fotball på et høyere nivå, kommer tilbake i bredden og bidrar. Det synes jeg er veldig viktig. Du har jo referert til kompisene dine, eller vil noe si hvert, så nå er jeg ganske sikker på at du har payback fra en eller annen, nå for å komme med Ukas Supermann. Ukas Supermann, ja. Den kommer jo brått på meg, da. Har ikke tenkt ut noen der. Men hvis jeg skal ta en Ukas Supermann, så og synd at Krope ikke skåret mot Egersund i helga, for han synes jeg har vært supermann ved flere anledninger for Nardo. Men så, da skulle han selvfølgelig fått den, berge den plassen, så ble han en supermann. Det er jeg sikker på. Men for meg så har det jo alltid bare vært én supermann, og det er jo han har jo sin egen sang ute på Stjørdal, og det er jo Morten Strand, da. Så han er supermannen min. Ja, det er greit. Det tåler vi. Vi kan godt la den henge litt i lufta, Kristian Steen, Kanalier, Rundberg og Morten Strand. Det var ukas mellomrom. Vi pratet oss bort, pratet nesten 50 minutter. Det er nesten en rekord. Ja. Men masse artig å snakke om, spesielt med tredje divisjon. Og masse lykke til på lørdagen, Sivert. Vi krysser fingrene her for Trønders seier. Takk. Og vi er i en ny fantastisk fotballhelg med oss, Stig, så jeg gleder meg å gjøre det til mellom det neste uke. Samme her. Da sier vi takk for i kveld, og Trønderfotball, vi tar pulsen på Trønders fotball.